Det er jo en flott hoppe, både utseendemessig og travmessig egentlig, da, sånn sett, og har veldig flott kapasitet, sånn som har framstått nå. Virker stabil og har en god moral, så det blir en spennende fremtid med også. Nei, der har hun unngått, hun har gått gode løp i hele tiden der, og det er litt tilfeldig, tror jeg, at hun ikke har vinnet løp da. Hun har møtt gode hester hele tiden, og gjort, selv om hun har gjort gode prestasjoner, har liksom ikke den siste spikeren sitt enda, men den håper vi kommer snart. Nei, det er klart at vi har jo vært med å vinne med flere hester på disse dagene og deltatt med endorfer på en måte, og det er klart vi hadde jo Ingbest når han vant kriteriet der inne og sånt, og Solik faktisk da vant hoppedarby når hun sto på stallen vår, og det var helt av ikke egentlig selv, men første frøken Støen til Kristine vant jo hoppedarby og sånt der, så vi har vært heldige og hatt gode prestasjoner i det løpet, så det har vært moro. Utfordres av 6 Voyelin nå? Nei, det er kanskje moralen hennes på en måte, og måten hun har gjort løpet sine på. Da. Hun har kanskje ikke den speeden inne enda, men hun er sterk og god. Og klart, hun har jo gode anere. Da var jo Voyemaren som store søster som vant kriteriet sto, og Voyepil, så ble den der 3 i derby i åpen klasse i fjor, så hun har jo litt å slekte på, men det ser ut som hun følger opp, så det er veldig bra. Eller kanskje litt lik mora si da, på en måte, i forhold til at hun er litt bakredd og litt var for ting. Så vi må ta litt hensyn til når vi slipper og når vi skal ut og trene og sånt. Liksom. At hun er redd fort for å bli litt småivrig da, for å komme av gårde og sånt. Så vi må ta noen forholdsregler når vi skal sette oss opp i vogna. Nei, det har vel kanskje blitt en veldig åpen årgang, sånn som man ser mye svenskene og norskene her, så det var jo 3 bra kvalvinner der som var ute, og så er det jo litt moro at det er litt forskjellige plasser de kommer fra. Nei, det er vel et åpen rest neste lørdag.